Andreas Mongsa, fortell litt om denne fantastiske soloprestasjonen, og hva som gikk gjennom hodet ditt på denne siste runden. Jeg planla at jeg skulle støte akkurat der jeg gjorde. Jeg visste at det var et stort brudd som hadde gått, og at de lagene som tøya sikkert var slitne. Så jeg tenkte at det var min mulighet. Og når jeg støta, så jeg at jeg fikk en ganske stor luke ganske tidlig. Og prøvde bare å kjøre jevnt, sånn at jeg ikke fikk syre i siste bakken. Så kjente jeg at jeg hadde bra trøkk oppover, og fortsatt hadde en bra luke når jeg var på toppen siste gang. Så da trodde jeg det var mulig. Hvordan var det å komme ut på oppløpet her da? Ja, det var litt uvirkelig at jeg ledet løpet da, så det var utrolig deilig. Hvor mye betyr denne seieren for deg? Det betyr nok kjempemye. Jeg tror ikke det, får ikke helt senka det, og jeg vet ikke helt hvor mye det betyr, men det er kjempegøy. Gratulerer så mye. Tusen takk. Jesper Hansen, fortell litt om denne gule ledersøya og sammenlagsseieren i Tour of Norway. Jeg er veldig glad for å kunne gjøre det ferdig og vinne samlet i dag. Så det var, jeg var litt nervøs for rundstrengen, fordi den er sådan rimelig teknisk og alligevel sådan rimelig hård. Men mit hold gjorde et godt stykke arbejde og holdt mig godt fremme hele dagen. Så det gik egentlig bedre, end jeg havde håbet på. Hva betyr det for deg å få denne seieren? Det betyder rigtig meget for mig. Det er min første store rigtige sejr og første løb, jeg vinner samlet. Så det giver selvfølgelig masser af sæt til det på fremtiden. Og tro på, at jeg kan nå videre og vinde andre løb. Og gratulerer så mye. Tak.